er også klar. Starter med en lang ball retning av Akor Adams. Se her, det sleipt. Kan få noen situasjoner I dag hvor... Opsahl. Antonsen skyter. Hedenstad har få problemer med det skuddet, men ikke noe uøffent forsøk. Den fin. Adams har ingen med seg inn I feltet. Prøver seg på egen hånd. Adams skyter. Ja, det hadde vel ikke noe annet valg for så vidt. Oi! Adams! Ja, det voldsomt beskytts der inne I lufta. Bra gjort! Blir blokkert ut til corner. Inn I feltet, det godt slått. Og det bra hetta! Hedenstad, han får den rett på seg, men stor sjanse. Slott. Han ser Vesterlund der ute til høyre. Erlien igjen. Prøver skuddet. Det blir løsskrutt denne gangen. Utoverskrutt fra Antonsen. Fin slott igjen. Psyché header over. De kommer I Tromsø presset ut. Opp på Adams. Herlig vending. Fin soledragning også. Ed. Det var bra for Tromsø, for bak der lura Adams. Der blåser Hopper Nilsen av for første omgang. Vi I gang med andre omgang. Starter med en nydelig kipp av Yttergaard Jensen. Og farlig, Traoré! Tromsø! Og da det full jubel selvsagt I Tromsø-leiren. Kvitterer ut scoring. Godt press. Det jo svagt forsvarsspill. Det Ed som uoppmerksom. Så kommer Antonsen og snapper på tvers til Traoré. Så får han skutt I lengste hjørne, og den sitter nede I kroken. Ja, det var dette kampen trengte. Fint spill av Tromsø, godt gjort av Sakarias Opsahl. Viser nydelig teknikk. Godt mottak, fin dragning. Inn kommer... Bokoma. Så går også Yldren Ibrahim Maï ut. Inn. Nummer 24. Tobias Svendsen. Vi får se om de bare går inn I posisjonene, disse to. Ja, hvis han sitter skikkelig, så det 4-6 uker det. I hvert fall over for I dag. Jens Hjertø Dahl inn. Det sånn fotballskolen 10 år, det. Han lærer å kaste innkast. Gabrielsen på vei frem nå. Han gjør det der strålende. Prøver å kippe den mot Jan Olsen, men det blir litt for upresist. Uba. Inn I feltet. Blir klarert. Skjærvik snapper opp. Svendsen. Godt gjort. Skuddet kommer. Godt skudd. Det for mye midt I mål. Går ut. Inn kommer Marius Lundemo. Skjærvik.
Godt slott, blir hedda også til en mot Lundemo. Han sklir forbi Paintsil. Så slår han den nærmeste vei. Får beskjed overfor Nilsen om å gjøre det. Da det Mika Koskela som kommer inn. Opsahl. Oi, oi, oi. For en dragning. Og prøver en skudd. Ja, det herlig gjort I forkant. Litt for upresist denne gangen fra Opsahl. Her da, Svendsen. Oi, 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 det kort til Hjertø Dahl. Han for sein. Ganed slå inn. Han valgte å bruke en touch ekstra. Uba sklir forbi, gjør det veldig bra. Der det Dragsnes som får ikke noe trykk I den. En av de beste spillerne på banen I dag. Sakarias Opsahl som går av. Ta med seg Erlien og Hjertø Nilsen som med. Nei, unnskyld. Hjertø Dahl. Og her kommer Uba. Beleirer seg høyt I banen og Lillestrøm slår den inn I feltet akkurat av dem som prøver å vende rundt. Han får til slutt skutt og det farlig. Det blir corner. På den. Jeg vet ikke om han kanskje nære Tromsøbein først også. Ser du den der en? Jo, det den. Hedenstad Christiansen. Herlig dragning. Inn I feltet. Og der Adams, men det blir hedda unna. Og det skytes. Går... Der tar Ola Holborn Nilsen. Fløyter I munnen og blåser av kampen. Tromsø, vi vinner kampen 1-0.